was that called again? Not far from the ring. Det blir nok full fres her, tror jeg. Ja. En. De stedsene lander i byen. Ah, stedsene kanskje er en skål bare. Jævla morsom pikk, ass. Jeg har bare Mosambik, ass. Jeg har bare sendt noe. Det er folk som hunter meg. Tok skjoldet den ene som løp inn der. Ja. Gikk inn døra der. Kjødder ikke med Mosambik med hammerpoint, skal du si det sånn. Nei, den hitter hardt hvis det først treffer, altså, det gjør den. Han er en som var nok av deg, hadde jeg 119 på. Nice. Jeg kommer. Mitch, står du det? Nei, ikke står du det. Bare hiver den ut opp pingen, så får jeg velge selv. Har du en shield til deg selv, eller? Jeg har battery, ja, til. Den kan ikke jeg bruke. Sniper shotgun. Marking our surroundings. Far ring, 45 left. Cutting to the shield here. Level 2. Nei, har du noen mange shotgun-kuler her, da? 36. Ok. Jeg lurer på om jeg skal bytte sentinelen til flatline, altså. Nei, men bare mer heavy. Jeg har level 2 til det, meg. Det kommer løpende. Da fikk jeg meg shields her også. Jeg tror jeg har hatt en bedre light om oss. Nei, light vop. Er det Mosambik, liksom? Den er sur. Blir det han fikk, da? Han løp inn der, da. Skjønner. Der? Det var jeg som ikke fulgte meg. Jeg er så vant til at du går opp til andre greiene, igjen. Ja. Hvis du finner en wingman, så tar jeg gjerne den, altså. Da varer hele ammoen litt lenger. I have an extended sniper mag here. Level 2. Sniper ammo here, if you choose. Hey, I got... Er det en drone her, eller? Vi må fylle opp det lille livet jeg maler.
gun if you need it. Yes. Thank you. Scanning the area. Gotta hop up here. Select fire. If you clear. Hostile right here. Frag grenade set. Ok, med granat. To med granat. Ja! Fy faen, ass. Det er jeg gjør den feilen der, vet du. Litt på om jeg hørte noen komme bakom oss. Det var jeg downa på en måte. Oi! Kommer gass nå. Jeg har ikke snakket unna. Men de andre som skjøt meg må komme hit. Det er noen skylder opp inne i deg. Gikk det noen da? Jeg tok en. Den. Hvor er det da? Gikk over da? Ja. Kommer jeg. Nei, jeg tror det måtte meg ikke da. Det er 6 kills da. Hvor mange shotgun ammo har du da? Ja, 23. Ok, det er jo nesten mer meg da. Of the ocean, sier du? Ja, hørte sånn ut.
this way. Use the map as your guide. I need it. Du kan. Ja, det är gott. Men vi måste löpa vidare alltså. Jag bara löper ut det här, är det inte? Jo, är inte det bättre då? Men då liksom... Det är du som drar och gömmer dig bak pilen hela tiden. Vad fan, jag är bara två här. Er det som skyter oppå der i hvert fall? Kom hit her bort. Ok. Skal ta den andre curlpacken også. Ikke den første, men den bakerste. Der. Ah, nede på bakken, så jeg. Watson, shield. Det er flere søkker inn her, fy faen. Lifeline package, som gikk ned. Kommer noen flyvende nå? Jeg ser den. Tre sekker, det er et lag. Sjekk om det kommer noen bak oss. Skal du tenke på før det stod opp på brua. De er utenfor ringen. Ok, nei det er de ikke. Tok skjoldet hans. Resten på trioen. Marking
De er ikke inne der i hvert fall. Chaser er igjen da. Jeg er til der. Ikke? Hva er inne, tror jeg? To the ring. Someone traveled through here. How do we know we see that? Well, my 6 holds in. Rings around the corner. Left. For battery. For control. Okay, so see if I have to go here right there. Here, back. The ring is moving for life fighters. No one is inside. Helvete! Nei! Skal du hit da? Ja. Det går bra, det går bra. Bare vent, bare vent, bare vent. Ja, det er klart. Trenger jeg noen shotgun-ammo, Robert? Ok. Vi prøver å... vi må jo. Bare håper at noen andre skal begynne å skyte på dem snart. Ja. Bare om jeg ikke går inn av portalen henne, da. Ja. Derfor burde vi prøve å komme oss et litt annet sted. Nå kriger de, tror jeg. Det er ganske greit til neste ring, men... Det
recharge my shields. Just a sec. One sec. Healing up. Eyes are open now. Not far. Contact. De oppå der må ned til oss, vet du. Skal vi prøve å komme oss til han teammaten vår, eller? Bare vent på at de andre åpner, for de må åpne før oss, tre. Ja. Kommer nå. Faen altså, så må du reloade! Kommer bak her hos meg. Ja, du ser det sikkert. Bra, Steinar! Nydelig, nydelig. Champion! Ja, var du flink. Det var litt engstelig her et øyeblikk, men... Ja, Mozambik champion. Jeg hadde bare fått tatt armoren hans. Ja, ikke sant. Det er brått meg. 11 tror jeg ble. Ja, jeg hadde vel ikke en kill, jeg tror jeg. Bare assist. 10 ble det. 1 assist. Hadde du det? Nei, du? Nei. Nei, hadde vært i hvert fall 2. Ja. Nå hadde 900 damage, så... Ja. Se nå, ja, det er 3 assist. 10-1. Det er silver 2, da. Ja, jeg manglet 9-7. Det er litt av video på den her, da.